Skulle kanskje vært her for en halvtime siden. Og skulle kanskje vært her for en halvtime siden. Her er han! Første kastet på noen år her i Valdalen. Han er ikke så stor. Men sånn det er når du fisker med godt utstyr. Han satt så fint med i kroken og helt uten blod eller noen ting. Så denne her kan få lov til å svømme igjen. Det vil han med, så da. Foran. Første kastet. 300-regninger for sveiva. Det er bra. Det var en fluoriserende 9,5 cm med en krok. Brukeren var effektiv. Denne. Veldig effektiv og kroka veldig fint. Fanget veldig bra. Kroken set alltid godt og er veldig skånsom mot fisken. Jeg brukte dette oppsettet på stamfisking og det går alltid bra. Så det funket utrolig godt. Men du var ikke fornøyd med 2 kilo? Nei, vi må prøve mer enn ett sveiv da, i dag. Ja, det er egentlig en god liste med wobbler, folk som lager wobbler i Norge. Usikker på hvor mange, da, men det er noen som er veldig gode og drev på i veldig mange år. Jeg har fått hjelp fra et par av dem, da, spesielt en som driver med bitty wobbler. Han er veldig god. Det har vi tatt 100 lakser på wobbler han har til nå i år. Så. Men han har en del mer wobbler ute i verden med da, enn det jeg har. Jeg tipper sånn, i lakseverden nå så har vi kanskje 50 wobbler som jeg har gitt vekk eller noe sånt. Nei, en wobbler skal vel imitere en fisk da, eller et bytte, eller en plagsom liten tass. For laksen sin del så er det ikke ute etter å ete noe, men det blir vel mer irritert på ting som kommer i veien. Når du fisker laks er det noe å få til noe som irriterer deg. Der er han! Veldig bra, Markus! Dette er en tidligere elev, Markus Hansen, som nå har tatt fagbrev og skal begynne på styrmannsskolen. Veldig ivrig wobblerfisker da. Så jeg prøver å lure til å bare fiske med mine. En god representant. Det funker etter. Ja da. Åhoi, Markus! Den er en fin laks. Hæ? Dette er en fin laks. Steiker jeg! Han er ikke mye. Hva gjorde at du begynte å lage disse wobblerne? Nei, det er noe lidenskapelig interessert i fisking. Da. Helt siden jeg var liten. Så kom koronaen og ja, kjekt å prøve noe. Jeg kom over noen som laget egne wobblere på nett. Da. Så tenkte jeg at det kunne jeg med prøve. Og, ja. Det har nå blitt en suksess for meg i alle fall, helt klart. Det ser nå veldig effektivt ut. Det kan nå være veldig effektivt. Disse fargene og fasongen som jeg har på disse her, spesielt disse laksevoblerne, har vært veldig bra. Da. Nydelig laks. Gratulerer, Markus. Hjertelig. Var det kjekt? Dette var nydelig. Det er alltid spennende å ta med seg en wobbler i elva, eller når jeg vet at noen skal i elva og fiske med mine wobbler. Det er nesten like spennende som å fiske selv. Jeg har fått veldig bra tilbakemeldinger. Føler jeg selv da i alle fall. Det er noe wobbler så stort sett, hvis de er rett innstilt for den elva de skal fiske, så går det veldig bra å provosere fram fisk. Der, satt han! Oi, oi, oi! Ah. Han er helt vild. Hvis jeg har fått opp steinene her, så kan det være til Eiland, egentlig. Steike fin laks. Ah, for han! Ta han! Uten Markus hadde ikke dette gått.
10 kast kanske och 2 laxar. Det må nog vara bra. Och Markus har fått en med, så då är det 3 på 15 kast. Så det är bra. Det var en 9,5 Geiranger wobbler med fluoriserande raud. Den har varit väldigt effektiv. Jag har ett litet utvalg med Geiranger wobblern i olika storlekar då. Det är allt efter hur stora älver du fiskar i och lite olika läpp i förhållande till djupna du vill ha det till att gå och sån. Och lite olika färger i förhållande till varma och kalla älver och mycket färger på älver och ja. Årstid då. Jag började då med att spicka i bord och då spickade jag 200-300 för hand då. Köpte mig lite bandsag så jag lagde mig en mal och prövde att pussa och så blev det denna formen här då till slut. 10 dagar tanke från att starta till att ha en färdig wobbler. Kanske lite fortare om jag ska göra det till mig själv i full fart då. Ja, det är nog väldigt käckt då. Efterspörseln är nog mycket större än jag klarar att laga. Det är nog stort sett gittväck det jag lagar till nu. Och mycket för att få tillbakemeldingar på hur det är fiska och svöm och hur folk syns det är då. För men kanske jag måste börja producera lite mer och få sälta ut på marknaden. Jag har 1600 följare nu då på Facebook och där alla flesta vill ha en wobbler. Och det är klart jag lagar den lilla boda mig egentligen. Och ny hobby. Väldigt. Så kan det bli mer än en hobby en dag, kanske. Drömmen är en fiskebutik då. En liten fiskebutik i Geiranger. Så säljer utstyr och hemlagar wobbler då. Det må vara bra.